her åpner luke først på 25-2. Ole, 25-8. Det var 15 vinsel i år, 52. To andre var ikke om 15 i år. 25-2 på Egerbrotten, og Egerbrotten 6-2. Syvende meter. Da var det Lukke. 53-2, Lundin 29. Lundin på Nes 28-6. Ingråten, 52-3 og Lundin 27-1. 28-5, Fredelse. Og bare tiende bak på serien til Mulan Fløy. Rukke 22-6 og 29-4 under i Kattenes. Rukke runde. Går det 20,9 penger og 8 under i 28-5. 10 timer bak Mulan Fløy. Spennende for Eriksen 29-7. Sluttgider, Ole Bjørn på Nes, og Parkland, 53-53. Visst og taket, Lukke, 53-60. Så hadde vi da Akar Engelblad i mål, 51-63. Thomas Sande Eriksen, 55-53.